Hei folkens, og velkommen til ny vlog. I dag så er det ikke en junivlog, men en sommervlog. Jeg husker liksom i fjor når vi dro til Polen, var at jeg spilte en sommervlog, junivlog, eller en av de. Men i dag så venter jeg å spille en sommervlog før den serien der, så filmen der luker av. Luker Polen-vlogger. Og hvis du vil liksom følge med hva jeg gjør i Polen, hva jeg liksom finner på og sånne ting. Så bare følg meg på kanalen min. Så opptår jeg mye på TikTok og Instagram. Men når jeg ser videoen her, så er jeg på vei, eller er i Polen, så det er liksom, ja. Jeg ser egentlig nå at jeg må også lade kameraet. Jeg har liksom solt meg litt, så blir liksom brun. Men i dag er det dagen etter Vennestad, for i dag er det 8. juni klokka 16.19. Jeg har liksom vært hjemme i dag i den hele her, så tenkte jeg liksom må bli litt mye. Sommervlog, dere skjønner. Og nå har jeg tatt en liten sommerferie, en liten 3 uker sommerferie. Jeg står sommerferie helt til jeg starter på skolen igjen. Så jeg skal starte på skolen igjen til høsten, hvis dere vet det. Og hvis dere vil liksom, så snakker jeg om liksom, mitt friåret mitt, eller noe sånt. Så kan jeg snakke om det liksom, kanskje en pornolog, og noe sånt. Og jeg skulle egentlig i løpet av de junivlogene, så skulle jeg også filme hvordan jeg sminker meg til sommeren. Og jeg tror jeg gjør det faktisk i Polen, fordi nå har jeg faktisk ikke tid til å gjøre det. Men snart så kommer det også en. Jeg tester litt make-up produkter, og i natt så bestilte jeg nye make-up produkter. Jeg håper det kommer frem til onsdag. Hvis ikke så veldig kjipt, for det er liksom de produkter jeg har lyst til å ta med, i hvert fall de to produkter jeg har lyst til å ta med meg. Men ja, hvis ikke så får jeg bare be Naomi å hente meg og pakke meg for meg. Det er bare på skassa liksom. Sånn at den ikke pakket blir borte, det har vært litt sånn greit. Så egentlig, men nå står jeg den der liksom rydde litt og sånne ting på grunn av jeg har hentet også baggen min, fordi jeg skal begynne å pakke nå. Dette blir ikke en pakke med video eller noe sånt, men jeg skal liksom la jeg en video pakke med video etterpå. Og det er liksom greit å få litt unnagjort det. Og hvilken klær jeg skal ta med meg for å gjøre noe, kanskje jeg skal begynne på en vask i dag. Det hadde vært litt greit. Og så må jeg rydde i sminkeskolen for det ser ut i det hele tatt. Og da venter jeg kanskje til å forberede min sminkeprodukter jeg skal ta med også til Polen og sånt. Og hudpleieprodukter. Sånn at jeg kan ta inn sånn en bag. Liksom sminkebag. Dere skjønner, sånn at jeg har det, så får jeg bare leve med en bag av produkter der. Så ja. Heldigvis vil jeg bare si at hvis jeg kjører med bil, så jeg føler jeg trenger ikke begrense meg, men jeg kan liksom ikke ta med hele skapet mitt, det, siden jeg står så shoppe der. Men det er ikke sånn, som dere skjønner. Så, men dere får se hvilke klær jeg tar med, men sannsynligvis neste video, noe sånt, som dere vet det. Nå så prøver jeg liksom å rømme opp i pizza, men nå tenkte jeg å åpne en briser. Dette er liksom 18 års grense, så ikke kjøp alkohol under 18 år. Briser. Jordbær, det er min egentlig. Favorit, og den er iskald. Jeg smakte før vannmelon før, men den likte jeg ikke det hele tatt. Jeg likte også en appelsin, det liker jeg veldig godt. A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever after. Something about you gives me hope. Something about you, yeah. Morgen, i dag er det da søndag. Klokka er nå 11.30, mest opplitt før. Jeg kommer hudpleier, og så har jeg sånn ikke min hudpleier-rutine. Som dere vet det. Jeg er redd for å liksom, rydde litt her, ta ut av for asfaltmaskinen og sånt. Og så tenkte jeg vlogge litt i dag. Og jeg kan ikke gjøre litt nærmere for å se navn min av hodet. Og da må jeg
rydde litt og sånn, fordi vi får besøk til klokka 4. Må rydde litt, dere skjønner. Og så må jeg klippe meg. Og så må jeg pakke. Derfor jeg skal gå ut i sola etterpå. Men først må jeg rydde og sånn. Jeg får litt sånn fint litt farge, i hvert fall synes jeg. Jeg føler meg mye bedre hvis jeg får litt sånn farge i meg. Og sånt, i går så pakket jeg. Jeg har ikke pakket her, jo. Så den er med sånn styrer. Ja, det kommer eller er ute. Vi får se hvordan det går. I dag er det da mandag, det er to dager jeg reiser. I dag er det 20. Så i morgen er det liksom litt sånn dag og i dag. I dag i morgen blir det litt sånn pakking. Og sånt, jeg begynte å vaske klær og sånt til mamma. Men i dag så venter jeg i rommet mitt. Og så må jeg pakke, begynne å pakke håndbagasje. For hvis jeg gjør det i morgen kveld, tro meg, jeg kommer til å glemme noe. Det gjorde jeg for 2 uker siden, og det var ikke noe så veldig, veldig smart. Jeg var ute i solen, så fri farge og så farge. Men ja, jeg har litt på sånne klær, for jeg var bare hjemme i dag. Men nå har jeg gjort en junilag, og etterpå så har jeg gjort forrige en siste junilag. Fordi det var liksom forrige video var den pakken av meg videoen, som jeg har lyst til å reagere mye. Altså, jeg har lyst til å reagere så sykt mye video i dag. Så da jeg slipper å... At jeg kan liksom reagere bare denne videoen her. Sånn at jeg har liksom de fleste videoer, så jeg ikke har så mange videoer å reagere når jeg kommer. Fordi når jeg kommer, så kommer jeg til å være sluttet å reagere den første Polen-vloggen, hvertfall. Ja, så da er klokka 16:21, og begynner dagens vlogg nå. Nå venter jeg om å ikke pakke hudprodukter og sminke og sånne ting. Nei, men jeg tenkte å pakke denne her fra plass og alt. Heller så trenger jeg ikke sånn, for jeg har blitt hudprodukter, for de fleste hudprodukter har jeg ned i bord. Så det er greit. Så jeg tar en liten timelapse nå. Da var det jeg stod på litt rynelse mitt var, så den får liksom... Så jeg ser at det blir litt sånn. Men i den midterste greia her så fikk jeg plass til hyggelig produkter. Så ja, men jeg vil si hvis jeg lurer på hva slags jeg skal ta med toppen, så er det... Så hvis det er forrige video. For det meste. Så, og her så tenkte jeg ha poster og sånt og beauty blend. Og her så har jeg en sminkene mine da. Ha litt sånn esensfarbe, og det får jeg plass til, og det er veldig sånn greit å kjøpte. Jeg fjor for 50 kroner på, så hadde jeg kostet egentlig 200. Så det jeg tenkte er litt sånn greit å ha med seg, som jeg kommer til å la være. Men sannsynligvis, det er sånn bånd fra Make Mecca, som jeg bare har kjøpt fra Make Mecca. Det er sånn eneste å legge mamantetastyr eller hudpleie, så er det litt sånn greit å ha med seg sånn. Jeg satt i Barcelona, ikke sant? Rare toker. Nå, 2-3 uker, og da tok jeg til en sånn liten en rens. Jeg har Neutrogena sin Hydra Boost-serien rens. Den er sånn, så jeg har liten av det som står og holder til Barcelona-turen. Og her har jeg basically bare vann, jeg må bare fylle litt mer opp. Men det er liksom, når jeg står rullehåret mitt med de rullene som jeg viste i forrige video. Så ja, og før jeg tar på en essens min fra Cosrx, så liker jeg sånn spraye med den her da. For jeg tar på det for å få litt mer fukt i huden. For det er så mange med den essensen der. Jo, og så kjøpte jeg meg. En sted så tar jeg meg den her, Cosrx. Cosrx sin Mucin Power Essence. Den liker jeg veldig, veldig godt. Og vil anta det sterkeste. Jeg føler huden blir litt så jevna. Og så i desember så hadde jeg så sykt mye arr. Har jeg fra akne, og nå har jeg liksom for mest blitt borte. Og jeg vil bare si at det er på grunn av den der. Så tar jeg med meg Elixir sin Jaktil fotestrøm. Den synes jeg faktisk har vært eneste kroner for den beste fotestrømmen. Den, så den vil jeg seriøst anbefale den sterkeste. På Lidl så får du kjøpt en sånn 30 ml som jeg har. Men for 90 eller 100 ml, noe sånt. Så den må jeg ta med. Så tar jeg med meg 2 fotmasker. Nattmasker vil jeg si. Jeg vil bytte på for den i intens fukte, sånn intens liksom, etter jeg har for eksempel vært og solt meg, eller vært mye sola, så er det liksom greit å ha en sånn fotmaske på kvelden. Så har jeg med Origin Drink Up Intensive Mask, min litt mer dyre maske vil jeg si, men vært den etter kroner, så jeg har liksom litt igjen den her, og den er veldig, veldig, veldig god. Og så har jeg Veleda sin skinfus, og kjøpte ikke for lenge siden, som virker i fingler og fot. Ja, jeg har også brukt fest sminke, men jeg føler det blir for mye for meg, for å vite med det hudtype. Det her liker jeg veldig å bruke
natta mest. Og så er det veldig viktig med solkrem nå, bruker begynt å bruke Holika sin Face & Body Sun Gel. Det er liksom, det er sånn, den trekker så sykt fort inn, og det er solfaktor 50. Jeg bruker for det meste i ansiktet solfaktor 50 og 30 på kroppen. Jeg må også ta meg solkrem til kroppen fra i VM og sånt, tenkte jeg. Men den her er min favoritt solkrem, altså på den så kommer jeg til å kjøpe en til som backladen, for den er veldig, veldig bra. Så det er liksom bare en gel, og så det ser ikke ut som, det lukter egentlig ikke solkrem, det lukter aloe vera. Og den får du kjøpt på Lyko, jeg kjøpte på den, men jeg har sett på Lyko, og du får kjøpt på Lyko, så Holika sin waterproof sun gel, den er veldig, veldig god. Og trekker veldig fort inn huden, og får veldig fin glød, og det har jeg faktisk på meg nå. Og til å fjerne sminke eller dobbelrense, så jeg har en fra Fluff, men den er ikke polen, og jeg skal jo fjerne sminka mi. Eller dobbelrense på kabinen på ferja, og det er veldig sånn litt lurt å ha en sånn cleanser butter, så jeg tar bare med bandet sin, og jeg liksom, ja. Bandet sin emollient cleanser butter, og jeg har en liten sånn, men den er fra Fluff. Og den kommer ta med Barcelona. Så har jeg med meg en sånn dyp. Den er fra Lyko. Men jeg tror at når jeg er på den, så kommer jeg til å kjøpe en til sånn her, fordi den er veldig, veldig bra. Og så har jeg med meg leppeskrubb fra Make Makeup. Siden jeg får syr på leppene, jeg må syr på leppene. Og så tok jeg med meg CeraVe sin Air Cushion, beste krem under øynene, som ja, jeg føler kanskje legger seg mye bedre på sminke under øynene, ligger seg mye bedre på. Det strives ikke så jævlig fort i løpet av dagen etter jeg setter vann pudder. Så den får du kjøpt på Lyko, anbefaler. Og Veleda sin Spot Treatment, den her, den er veldig, veldig, veldig god til å spot treatment, hvor jeg liksom har kjenner at en krise kommer. Og så er den veldig lite og sånn, så den er også fra Veleda, den fikk jeg bare en sånn tester. Og jeg har kjøpt noen problemer på å bli vaken og kjøpe Veleda sin skruvsut på å bli vaken. Så det er egentlig de alle, ja, for eksempel en større, ja, mange også andre produkter også i Polen, så jeg skal vise det forrige gang, og det tenkte jeg vise den første Polen-vloggen som kommer om få dager, men sannsynligvis. Så alt i en skuff, eller en sånn på, i en, ikke alle hudpleieprodukter, det er veldig greit, og så sminkevern til øynene, har jeg der nede, så slipper jeg å ta med meg det. Så her er da mine hudpleieprodukter nå. Så etterpå så tenkte jeg faktisk sminke. Fordi nå tenkte jeg å begynne å rigge til vlogg. Og få gjort unøyentlige ting. Og hvis dere ikke, jeg skal ikke avslutte vlogg heller nå. Så det er no. Jeg skal også vise litt av sminka mi. Fordi jeg tenkte jeg kan kunne vise det i denne videoen her. Så ja, så jeg pakket nå hudpleier. Så får jeg bare lege sånn her i bare to dager. Det er ingenting, ikke sant? Så ja, da snakkes vi. Jeg tror vi snakket når jeg sa, hvis dere var så smukke jeg sa. Og så må jeg vaske ost i morgen, men nei, i dag må jeg vaske. Hei, i dag så er det da tirsdag, da ble det 08.09. Jeg stod faktisk da rundt sånn, nå var det 7, var det egentlig 20 egentlig, men nå ordnet meg hupleirutinen min egentlig. Men nå så tenkte jeg å se litt på litt YouTube eller noe sånt. Tenkte jeg, og etter det så tenkte jeg å rigge videoer. Yes, må vaske kosten, det kommer jeg på kveld! Det tror jeg ikke at jeg måtte vaske kosten, jeg må vaske kosten og bytte med dere. Så da har jeg gjerne YouTube med koster til reise, det har vært liksom veldig, veldig, veldig greit å gjøre det. Ja, jeg vil også, hvis du ikke var så mye så ta meg til Polen. Men det gjør jeg senere da. Jeg tror at det er litt stråk, og selvfølgelig så tenkte jeg at viser bare kanskje smittet til meg. Og så kan jeg bare avslutte vloggen, fordi jeg føler noen gang blitt lang. Jeg vet ikke, men ja. Så må jeg reagere. Jeg må ringe oss videre, så det er litt sånn. Og jeg må så rydde rommet til det, for jeg reiser, hvertfall nå på sommerferie. Eller uansett, en lang reise, så liker jeg å ha det rydde rundt, altså rydde rom. For selv om det har kommet, så har det vært det veldig deilig å komme hjem med rydde rom. I fjor så hadde jeg egentlig et rot rom, eller det var for 2 år siden så kom jeg rot, og det var ikke noe hyggelig i det hele tatt. Så nå så venter jeg å vise dere fra sminkeprodukter jeg skal ta med, så dere synes jeg ser bare den her, den er stakkulert der, og hårruller og underøy og gorilla på og sånn, men jeg skal vise hvor mye det er. I den mappen her, sminkeprodukter, jeg skulle gjort det i går, men jeg rakker ikke det, og den er å gjøre, så det er hvis noen, dere hører bakgrunnsfiler, men
noe med kirby gresset, så det er liksom ikke noen andre valg, liksom. Men, som sagt, den her er stappfull, så jeg måtte få plass med to i sånne her. Etterpå. Jo, jeg vil ikke starte med mascaraer, fordi jeg tror jeg har tre. Man må spørre, hvorfor kom til å ta med tre mascaraer? Det er egentlig fordi noen ganger så liker jeg å bytte på. For de fleste mascaraer, som mooden min, hvis dere skjønner. Begge er jo fra, to er hvertfall fra Make Mecca, disse her. Disse to liker jeg veldig, veldig godt. Max sin Lash Leaf Mascara. Nei, Lash Leaf. Max sin Lash Leaf Mascara, den her. Det gir veldig mye volum i vippene mine. Jeg gir ikke vise ut som helst, jeg har fått av med ben. Og så tar jeg med den nye mascaraen fra Make Mecca. På, hva heter det? Super Wow Big. Nei, Super Volum. Nei, Wow Big. Wow Big Mascara, den som er super volum. Eller volum, basically. Den liker jeg veldig, veldig, veldig godt. Og så tar jeg med en vannfast mascara fra Maybelline Sky High, men den er den med waterproof, fordi vannfast er liksom greit å ha vannfast på sommer, synes jeg. I hvert fall når det liksom, så var det 30 grader ute. Og så jeg kjørte ikke å være med, liksom, på resten av hele uka i Polen, i dans, så var det faktisk 30 grader. Så det blir veldig varmt, så kanskje jeg skal gå litt liksom, lett smink og sånt, men også på fest. For så var det en andresdag. Du må ha kusinen mine, Gelga, så jeg har lyst til å sminke meg litt, i hvert fall. Men den her er den beste vannfasen man skal ha testet ut. Så skal jeg ta meg tre pudre. Rimmelig synes jeg man må ha kjøpt å kjøpe meg en ny denne uka her. Fordi den er sammen min tom, og jeg har lyst til å ha den som ja, jeg skal bruke den. Så den rimmelig synes jeg man liker å bruke en øynesetter, concealeren og i T-zonen. Og resten av fjeset så liker jeg å bruke da Hello Pretty Powder. Disse her. Den har jeg egentlig min favoritt. Make Mecca sin Hello Pretty Powder Foundation. Så den her er liksom puderfoundation som dekker, liksom puder som dekker litt og dekker liksom ur. Hvis jeg har rødheter. Den puderen her liksom er mattere. Men den med glød. Det er basically bare glød. Men jeg liker også å bruke sånne highlighter. Men for eksempel hvis jeg vil ha så ut, men vil ha liksom en glød med dekk, så kommer jeg til å bruke den. Den har jeg Farian Frosting. Så jeg gleder meg veldig mye til de puderen jeg skal bruke. Jeg har lyst til å blande disse to sammen en gang. Det hadde vært en greie som får matt, men også glød. Men den matter også en veldig fin, naturlig glød. Så, tre pudre. Ja. Så skal jeg ta meg... Vi kan snakke om krem... Nei, krembronzere nå. Fordi denne sommer her har jeg innstilt meg til å bruke mer kremprodukter og kjøpe en del hvis det er veldig masse kremprodukter. Først er da disse fra Make Mecca. Den er Desert Sand. Den er kald. Den er kald farge. Ja, den er mer kaldere farge. Og den er mer varmere, så de to liker jeg da å blande sammen. Først da på den kalde, og så den varme. Den her er varm, og den er kald. Så ja, det er det krembronser jeg skal ta meg fra Make Mecca. Og en krembronser fra Milk. Den er nydelig kjøpt. Den er nydelig kjøpt, så den er fra, ja, matte bronzer heter den. Stick matte bronzer. I Farin Bake. Og den er veldig... Varm min fjesen. Så vi snakket om den ja, krembronser. Det er liksom... Det er sommeren så har jeg lyst til å bruke liksom mer krembronser. Så den her liker jeg veldig godt fra Milk. Nå kan vi snakke om kremblush. Som sagt, elsker kremprodukter. De fleste kremprodukter er egentlig fra Make Mecca. Veldig glad, har vært alltid glad i dem. Men sånn fotografisk var på Sephora. Og da kjøpte jeg disse to. Og de skal også ta med Rare Beauty... Den her, som er i fargen Hope, den kremprodukter, Rare Beauty er veldig primitert, så den varer veldig lenge. Og Milk sin Lip & Cheek Blush i fargen Work, og den er det eneste fargen den var. Og jeg likte den veldig, så veldig fin bunnunder, ja, veldig fin. Også veldig glad i sånn kremblush til Make Mecca. Så da skal jeg ta meg en til, så har jeg litt mer variasjon, og dette er Make Mecca sin Dreamy, nei, Soft Nude Cream Blush, er fargen Soft Peach. Den er også veldig limitert, så da må man også være forsiktig. Men det er litt sånn variasjon og forskjellige farger, på det å si, så hvis, ja, liksom variasjon er liksom, det er det viktigste. Jo, vi kan snakke om brynsprodukter, har jeg litt med meg denne gangen også. Mine brynsprodukter bruker jeg på Make Mecca, og det har jeg alltid vært fornøyd med, og... Jeg synes de er veldig gode på bryn.
Så ja, till pudder, brynspudder, så brukar jag då bara ta med Make Makeup sin brow powder. Ja, den här. Och så vet jag, så att det går inte bort, men det är brow powder den. Och så brow gluen, så jag tar med, för den är väldigt lätt till att ha väldigt fin i väskan och så vi touchar upp bryner den så den är väldigt väldigt fin och liten. Jag tror att jag ska köpa kanske en från NYX brow glue som jag har där nere. Så det vet jag. Så basically bara Make Makeup sin Easy Peasy brow gel, hvis jag vill bara ha grej mina bryn, men att det håller, så liker jag att bruka den här. Detta är som i nu färgen, och så har jag en Stanley Wax från Make Makeup Frozen Brow Stanley Wax. Den jag lagde en review på det, men det, eller den är ute, den har prövat ute. Men den har prövat testa ut för sig en concealer, och den droppar jag för jag följt inte min bra, men det produkten är väldigt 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 fint och liker det. Väldigt gott, och så lite plast. Så kan vi snacka om concealer. Jag har med mig egentligen tre, nå tänker jag. Nej, fyra. Men den fjärde är i krisetittet mitt tar shape lite här som det. Men så har jag med mig Hydra Shape Concealer från Make Makeup i färgen Fair. Den är väldigt sån lätt concealer, för att det tar, är väldigt sån sjuk och väldigt däckig där, men däckig också, men väldigt lätt. Lätt däck. Och så har jag med Sephora sin Better Skin Ever High Cover Concealer i färgen 13. Den är färgen för jag ser att passar perfekt på sommaren. Och den är väldigt väldigt god, så den konsiderar för att Sephora vill anbefala märket dens. Och Narcin Soft Matte Complete Concealer, men jag tror jag måste köpa den concealern. En ny krokje, för det ser jag fått panen, och det är liksom, ja, och de här ligger brukt på urenheter och sådana ting. Vi kan starta med lip liner, och då har jag egentligen två igen. Eller, det är liksom samma lip liner med olika färger, för 4-5 dagar, 4-5 dagar så köpte jag den lipstiftet, för jag visste att den här stod på som blir tom snart. Twister den lipstiftet som är för very nude, men och den jag vill för att köpa rust. Ja, så här liksom den här, den är lite mer den rust, och den här är very nude. Så very very nude är lite mer brunare, men den för rust är mer sån kallare, visst jag skönner. Så det ska jag ta mig, lip liner är väldigt viktigt för mig. Ja, och så ska jag ta mig en bronzer. Det liker jag bara att ta bronzer över hela ansiktet. Lovely Sin Deep Matte Face Bronzer i färgen Cream Chocolate. Och så ska jag ta mig två highlightare. Make Makeup sin Matte Powder Perfect Satin Skin. Det liker jag bara över hela fjeset. Jag får en Starlit, väldigt fin highlighter. Och Make Makeup sin Catching Light Highlighter i färgen Dream Time. Den är jag väldigt väldigt glad, så ja, egentligen. Jag ska så ta med koster, det var sist då, och det är nog till törk och sån, och beauty blender. Jag tror att jag ska ta med tre beauty blender. Så den här highlighten är nog väldigt, ja. Och till en, jag ska så ta med en kräm ögonskugga från Make Makeup Shadow Course Liquid Eyeshadow för den Viola. Den är liksom en kall, och den liker jag väldigt väldigt gott. Glödande primer som jag ska ta med, och det är Make Makeup sin Strawberry Milkshake. Den är väldigt väldigt fin och liksom får en väldigt fin glödande mask. Fy fan, jag blir brun ut i ansiktet här då. Så ja, jo, och så ska jag ta med mig Laura Paris sin Lanasty City Spray Mattifying. Den är väldigt väldigt god. Och Made It paletten till Make Makeup Ögonskugga, väldigt fin spray. Den paletten ska jag ta med mig. Jag väntar packa på Make Makeup, hoppas den kommer imorgon, för då får jag en ny palett, och då ska jag också ta med, och jag får alltså en krämblur som ska la vara här. Och vilken då? Lippomade med solfaktus, så jag hoppas det kommer. Jag tog det dessvärre. Så ja, det var egentligen de alla sminkprodukterna jag ska ta med mig. Så sa jag att jag ska ta med koster, men det är nog till törk. Så jag får ta på det imorgon. Så jag tänkte alltså avslutte denne videoen her, for jeg føler det blir en lang video. Da tror jeg at jeg avslutter vloggen nå. Så jeg håper det litt i den sommervloggen her. Neste vlogg blir vel da polvlogg. Så nå at jeg må lage kamera, så det passer perfekt. Så jeg nesten pakker jeg, rydder rommet mitt og litt shine her. Hjelper med foreldrene mine og sånt, og redigere noen videoer. Det er to videoer jeg tar å redigere. Det skal jeg rekke i dag. Så må jeg dusje så mye å gjøre, så jeg håper litt i videoen, da så tommel opp og abonner seg på kanalen. Og da takker vi neste video sammen med sannsynlig videre på det. Keep all your game as a loss, as a loss.